Denne minnestillingen den tar opp tråden fra et prosjekt som ble påbegynt av henne sammen med Eva Serapin før hennes bortgang. Og tanken var da å stille ut en del av disse mer abstrakte bildene med kun enkle innslag av konkrete elementer som da skulle, som Eva da skulle lage musikk til. Så når det sagt, så viktig å poengtere at dette ikke en retrospektiv utstilling. Dette har ikke for seg alt av mammas bilder, men tar for seg en spesiell serie som har et spesielt uttrykk, en spesiell atmosfære, og jeg håper dere også vil oppdage den røde tråden I den utstillingen. For bildene spenner over 25 år på produksjon, faktisk. Som sagt, så har Eva Serapin komponert et stykke som heter Music of Psalms for Maria, for moren min, til minne om henne, og til denne utstillingen. Både bildene og den musikken, jeg har forhåpentlig ikke hørt alt sammen, men den understreker moren min som menneske. Veldig lidenskapelig, fargerik, følelsesladet, og ikke minst mangesidig. Thank you.
Thank you.